Hei, vi ser på kraftelektronikk og hvordan vi bruker det i smarte grids, eller smarte elektriske nettverk. Og der vil vi integrere forskjellige intermittente, altså periodevis fornybare energikilder som gir energi periodevis. Og da vil det være behov for å ha et stødig signal ut, sånn at vi har et varierende signal inn, som vi da enten må justere opp eller justere ned for å få en stabil spenning ut. Og da bruker vi likestrømsomformere, og i dette skjematiske eksempelet her så har vi en buck-omformer som kan steppe spenningen ned fra et input-signal til et output-signal. Og den arbeidssyklusen, den kalles for D, for duty cycle. Og den sier noe om relasjonen mellom input og output i en buck-konverter. Det som skjer er at spenningen kommer inn over denne transistoren her, som nå da gjerne er en switch som kan switche mellom veldig høye frekvenser, enten en MOSFET eller en IGBT. Og det er den som da gir signalet av og på. Og det vil kreere denne det, altså arbeidssyklusen, og den er da definert i tidsdomenet ved å ta det, den inverse av frekvensen. Da vil vi finne denne TS her, og hvis vi kjenner TS, og hvis vi vet det, så kan vi da finne denne DTS, og det vil være når switchen er på. Så kan vi se på den gjennomsnittlige spenningen, fordi dette signalet styres da av en spenning inn, og så vil det komme en spenning ut som er gjennomsnittsspenningen i denne kretsen. Og den VA, det finner vi her over dioden. Fordi da vil, når denne kretsen er på, så vil strømmen styres her over disse passive komponentene og ut over VOT. Og da vil det være slik at denne stien her vil da være i revers forspenn, så det vil ikke komme noen strømmer ned her når den er slått på, de vil gå ut over her. Når dette signalet er slått av, så vil da denne strømmen, flywheelet, som vi kaller det, det vil si at den vil gå rundt her og bruke restenergien i de passive komponentene til å holde denne kretsen gående og til å sørge for at det kommer et spenningssignal ut. Og det spenningssignalet ut er da den gjennomsnittlige spenningen. Og der kan vi finne utspenningen og gjennomsnittsspenningen over dioden ved å ta arbeidssyklusen ganger spenningen inn. Da vil vi finne spenningen ut. Så er det da disse passive komponentene som holder kretsen i gang, også når denne switchen her er av. Og det blir da gjort ved at integralet av A-området er lik integralet for B. For vi ser her at V inn minus VO vil være litt lavere enn minus VO, mens denne perioden er lengre, sånn at spenningen over denne spolen vil da være null. Og da kan vi finne variasjonen over spolen ved delta IL, det er altså ripple-strømmen. Den tar vi med å sette 1 over størrelsen på induktansen, og bruker dette nivået her, V inn minus VO, ganger DTS, som er denne tidssyklusen. Da vil vi finne denne delta IL ved hjelp av område A. Vi kan også finne delta IL ved område B. Da tar vi utgangspunkt i spolestørrelsen VO, 1 minus DTS, for å finne dette tidsområdet her. Og da vil vi da finne den varierende ripple-strømmen som går over spolen.
Og da kan vi finne IL ut, fordi at vi har da at IL er lik IO, og så plusser vi på ripplestrømmen. Og IL finnes da ved IO, fordi denne strømmen her er den samme strømmen som kommer ut over her. Og da har vi vanlig Ohms lov, hvor vi finner spenningen ut over resistansen, eller effekten ut av buck-konverteren over spenningen ut. Og det er sånn vi finner noen av de viktigste elementene i en buck-konverter.